Takk skal du ha. Da skal jeg benytte anledningen først til en liten oppfordring fra sidelinjen her. At det mulig å tweete om denne konferansen på, og da tror jeg jeg skal gjøre det så enkelt som å si at den adressen hashtag softwarekonf. Men jeg heter altså Nina Berg. Jeg funksjonell arkitekt i Steria. Og det ikke så rart at ikke alle har hørt om denne rollen før, eller at det en nøkkelrolle. Det i stor grad noe jeg har funnet på, men jeg skal si litt mer om det etter hvert. Fordi hvis vi forutsetter at et prosjekt har mange ulike personer som sitter bak hver sin PC-skjerm, de skal samarbeide om å lage et felles produkt. Og hvis man kanskje ikke kan jobbe sånn som de foregående presentatørene, hvis det heter det, snakket om, så har man behov for, nemlig det som min påstand, at denne rollen her nøkkelen til suksess i prosjekter hvor forretning og IT skal jobbe sammen og lage noe sammen. Den funksjonelle, den løper mellom disse menneskene som sitter bak maskinene, og den prøver å få denne helheten til å henge sammen. Og mitt mål i dag å oppnå dere på samme måte som dere aldri stiller dere spørsmålet «Trenger vi en prosjektleder i dette prosjektet?» Så skal dere aldri stille dere spørsmålet «Trenger vi en funksjonell i dette prosjektet?» For det gjør dere. Men en funksjonell, den formes av sine omgivelser. Og den kan dekke et ganske bredt spekter basert litt på den. Den må skreddersys enkeltprosjekter og ikke det forrige prosjektet den jobbet i. Og den vil påvirkes både av prosjektets omfang og av prosjektets størrelse. Ideelt sett så bør det være litt omfang og størrelse på prosjektet, vil jeg si, for at den skal utnyttes best mulig. Den vil også påvirkes av organisasjonen som eier prosjektet sin modenhet, kundens modenhet og leverandørens modenhet. Men det noen ting som denne funksjonelle må ha. Den må ha gode kommunikasjonsevner. Den må ha gode samarbeidsevner. Det noe vi tenker at mange har, men det noen som har litt ekstra av det. I tillegg så må den ha ansvarsfølelse og engasjement, fordi da skaper den ofte troverdighet og trygghet for de andre i prosjektet. Den må ha fagkompetanse, om ikke den aktuelle fagkompetansen, så i hvert fall evnen til å tilegne seg den. Den må ha beslutningsevne, eller evnen til å drive fram beslutninger hos andre. Den må være tilgjengelig, til stede, og den må jo da selvfølgelig kunne håndtere stress og press fra mange kanter. Mine erfaringer basert på to store, men veldig ulike, smidige, og jeg gjør smidige fordi det utviklingsprosjekter i offentlig sektor. I den ene var jeg kunde, og i den andre jeg leverandør. Jeg har utdannelse og erfaring innen teaterregi og kommunikasjon fra USA, og jeg har erfaring med fag og ledelse i Statens pensjonskasse. Nå jobber jeg altså som funksjonell arkitekt i Steria. Og jeg var med første gang å forme disse rollene i Perform, som var et stort prosjekt. Og så kom jeg ut i den virkelige prosjektverden og var litt naiv og tenkte at dette her en rolle som finnes overalt. Og oppdaget at det gjør det faktisk ikke. Men når jeg kommer og sier, men hvorfor fungerer ikke dette? Hvorfor kan vi ikke bare? Så sier de ofte, ja, men et prosjekt må gå og sette litt i starten, Nina. Jeg kunne nok satt utålmodig også på rollebeskrivelsen på den funksjonelle, for det det mange av oss som fordi min påstand igjen at hvis vi klarer å ta det behovet før det dukker opp, så vil vi slippe deler av den litt tunge gåsetel i starten-perioden. Og hvorfor vokser dette behovet frem? Jo, fordi vi mennesker vi ikke like. I en utopisk verden så har ikke et prosjekt behov for et mellomledd mellom IT og forretning, men i praksis så ser vi at det litt igjen før vi der. Det både språk, kultur og forventninger som gjør at det utfordrende for alle disse spesialistene å møte opp på samme sted og få hverdagen til å fungere i et prosjekt. Noen av disse har faktisk aldri gjort det før heller, mens andre har aldri gjort annet. Og
det vi kan si med sikkerhet er at stort sett så kjenner vi lite til hverandres hverdag der ute i den virkelige verden. Hvis vi legger til at vi har ulike meninger, og noen av oss kommer inn dit med ulike agendaer, så ser vi at vi kan ha behov for at noen skal dra denne opp. Fordi et prosjekt, det er faktisk både en arbeidsform og et arbeidssted samtidig. Og det er to ord som mange har ulike assosiasjoner til og forventninger til. En ting er sikkert, man kan ikke jobbe i et prosjekt bare fordi man skal det. Det betyr at vi må faktisk lære noe. Det vi har til felles er at vi kommer inn i et prosjekt med en form for spesialkompetanse. Vi skal dekke et behov, vi skal være en rolle eller en funksjonalitet i det prosjektet. Men vi må bruke den kompetansen vår på en helt ny måte, og vi møter forventninger som ikke bare sjelden er tydelig kommunisert, men noen ganger ikke kommunisert i det hele tatt. Jeg skal ta et litt banalt eksempel, men en av mine første dager som fagekspert på pensjon og kundebehandling i Statens pensjonskasse, så ble jeg da plassert sammen med et utviklerteam, og så sa jeg at ja, men her må vi vite hvilket NAV-kontor vi sender pengene til. Kjempefint. Og så kommer utvikler til meg og sier, ja, da, ja, nå har jeg gjort det. Skal det på trønk eller bransj? Jeg har aldri hørt om trønk og bransj, jeg ante jo ikke hva det var. Men det ventet han at jeg skulle svare på. Helst skulle jeg hatt svar i går, ellers så ble vi jo forsinket med leveransen og greier. Jeg har lært litt siden en gang, men det er faktisk type spørsmål som fageksperter får i prosjektene. Og det er kanskje ikke noe vi forventer oss. En funksjonell har et bein inne i hver av disse leirene og kan oversette. Den er ikke nødvendigvis en spesialist på annet enn det å være i prosjekt. Og den fungerer ofte som en diplomat og en tolk i de settingene. Fordi hva gjør vi egentlig? Min mor ble litt provosert når jeg sa at dette er mitt bilde på det dere kaller å bære staur, som er en metafor som Borten hadde brukt. Fordi den tegningen som de hadde var litt annerledes. Poenget er i hvert fall det samme. Det vi gjør er å holde styr på og samle de ulike kravene, behovene, forventningene. Og hvis jeg slipper, så faller de til hver sine kanter. I et prosjekt som alle har sin spesifikke rolle, hvem er det som spiller libero? Jo, det er den funksjonelle. Fordi det er en operativ rolle. Og stort sett så er hovedoppgavene våre å fange det som faller mellom to stoler, og sørge for at det som burde skjedd av seg selv i en utopisk verden, faktisk skjer. Vi prøver å ikke ha andre hjertebarn enn helhetlige resultatet, avhengig av hvilken vinkel vi ser det fra. Denne rollen den kan dekke et bredt spekter avhengig av hvor den plasseres. Og i store prosjekter så kan det være flere av oss. Det vi gjør er å følge en funksjonell, en funksjonalitet gjennom ulike faser ofte, og vi har gjerne ulike roller i de ulike fasene. Dette bildet her er hentet fra Perform, hvor Statens pensjonskasse tok et stort eierskap på kundesiden og forretningssiden. De hadde en prosjektleder fra fagsiden, som kom fra rollen som leder for system- og utviklingsavdelingen. De hadde tre produkteiere som hadde ansvaret for hver sitt fagområde, og i hvert team så satt en funksjonelt ansvarlig, som enten har en utskremt fagekspert, eller innleide konsulenter som kommuniserte med forretningsarkitektene. I Autosys, som er et annet prosjekt som jeg er i nå, i Statens vegvesen, så bruker fagsiden de funksjonelle mer som et støtteapparat og som en dialogpartner inn mot IT og utvikling, fordi dette språket og denne hverdagen er veldig ny for dem. Så skal jeg si litt liten teaser om hva man får i et prosjekt hvis man har funksjonelle. Jeg skal faktisk ikke si så mye om hvordan vi gjør det, både fordi at noen hemmeligheter må man ha, og også fordi at det er litt forskjellig, avhengig av hvilken funksjonell du snakker med og hvilket prosjekt du er i. Fordi det er det som er trikset, å skreddersy det sånn at du oppnår i enkeltprosjektene nettopp samarbeid og kommunikasjon, bindeledd og brobygger, kontrollert endringshåndtering og en viss kontroll på hindringene. Dette her er det mange som kjenner igjen. Det danner i grunnlaget for de fleste roller og metodikker. Så vi går lett videre på litt mer konkrete eksempler.
Google er jo populært blant utviklere, det har vi allerede hørt om i dag. Så når jeg som saksbehandler gikk til en utvikler og sa at jeg skulle ha et kundesøk, så fikk jeg et strålende resultat. Jeg skrev inn Nina Merete Berg i dette kundesøkfeltet, og jeg fikk 250 treff. Og utvikler var kjempefornøyd, for det var så fint. Jeg fikk ikke så mye treff. Jeg fikk treff på alle som hadde en lignende form av disse bokstavene i navnet sitt i dette systemet. Mens det jeg egentlig mente, det var faktisk kundetreff. Men det sa jeg jo ikke. Men det er det kundesøk betyr for meg som saksbehandler. Og det er mange slike ord og eksempler i en prosjekthverdag. Jeg valgte et enkelthet fordi det er noe som alle kan kjenne seg inn i, men jeg vil tro at dere alle har deres personlige som dere tenker på akkurat nå. Vi har nemlig kommet ganske langt på vei med at IT og forretning sitter i samme prosjekter, og vi snakker sammen og vi jobber sammen. Og det neste er at vi skal forstå hverandre og faktisk treffe på første forsøk. Fordi avhengig av hvilken vinkel du ser dette fra, eller hvilken retning, så har faktisk begge disse to karer rett. Og det er slik at ordet kvalitet og god løsning, det har også sånne subjektive vinkler som det går an å se det fra. Så vi må sørge for at folk som ikke er vant til å snakke sammen, forstår hverandre. Når vi kommer inn med de ulike stammespråkene våre, så må det være noen som hjelper til å møtes på midten. Og som prosjekt så skal vi ideelt sett danne vårt eget felles språk. Men denne dialogen er en aktivitet. For det å kreve at noen snakker sammen gir ikke automatisk forståelse i gevinst. Det er noe vi må jobbe for. Vi må sørge for at ikke bare ordene er sagt, men også meningen bak de ordene er forstått. Sånn at vi vet at hvis vi skal treffe på en person, så ber vi om et kundetreff til den utvikler, selv om det i våre opplæringssystemer heter kundesøk. Ting passer ikke nødvendigvis sammen bare fordi de plasseres i samme prosjekt. Og de av dere som har vært på konsert og hørt et orkester varme opp, vet at det blir ikke samspill bare fordi alle spiller samtidig. Vi kan ha en masse fancy prosesser for å skape samspill i prosjektet, men de prosessene skjer ikke av seg selv. Noen mennesker må være der for å drive de prosessene. Og hvis vi funksjonelle løper mellom og driver de prosessene, så kan de andre spesialistene gjøre det de er der for. Være seg det utvikling, virksomhetsarkitektur, eller en av de andre interessentrollene som er her. Fordi et prosjekt, det har mange interessenter. Og som funksjonell så må du prøve å holde litt styr på hva skal vi lage for hvem, og under hvilke rammer og forutsetninger. Jeg har en kollega som kaller det vi gjør, vi sørger for at ting går litt smudere. Og det er i grunn stort sett det vi gjør. Vi sjekker med brukervennlighet at fagressursen har tenkt seg om to ganger. Vi sjekker at arkitekturen ikke blir så grisete, at drift og forvaltning nekter å ta imot den. Og på den måten så ivaretar vi husker og vi sørger for at alle gir og tar. Det er nemlig også, basert på min erfaring, ikke noe folk gjør helt av seg selv. Fordi alle disse interessentene har ikke alene en optimal løsning, men sammen så kan de lage noe ganske bra. Hvis alle brukere i et prosjekt var de riktige brukere, som er blitt en ny trend å snakke om nå, jeg vet det skal bli mer snakk om det senere i dag, så hadde det kanskje ikke vært behov for oss. Men som bruker og kunde i Perform, så lærte jeg faktisk at det er mye lettere å se løsningen enn behovene. Hva er det du trenger da? Nei, jeg trenger en knapp. Det er ikke en løsning, jeg skjønner det nå, men da var jeg helt sikker på at det var behovet mitt, en knapp. Da hadde jeg behov for en konsulent som kunne komme og se ting litt fra utsiden, litt fra et annet perspektiv, og utfordre meg på å tenke litt nytt. Hvis all kompetanse utnyttes på sitt beste, så vil vi få et ganske bra resultat. Og når vi løper mellom spesialistene, så lærer vi faktisk hva er det vi trenger akkurat nå for å finne ut av hvordan dette skal være. Noen ganger så må vi jo selvfølgelig balansere dette her på en måte som medfører at vi må improvisere litt underveis. Men som gammel teatersjel så vet jeg også det at improvisasjon er ganske kontrollert. Det foregår under visse rammer og regler.
Når jeg startet å jobbe i et prosjekt, så var IT-språket helt nytt for meg. Ref dette med trunk og branch, som jeg nå vet hva om jeg ikke vet helt forskjellen på det alltid. Og det, jeg ble litt personlig fornærmet at hvis jeg som fagressurs kom på noe skikkelig lurt, som jeg gjerne ville ha inn i tillegg, bare liksom, du jo der inne i koden, kan du ikke bare gjøre det, så heter det scope creep. Og hvis utvikler tenker, kanskje den knappen skal blinke med gullbokstaver, så er det goldplating. Nå har jeg fått et litt mer nyansert forhold til de ordene, og jeg skjønner at det ikke er personlig at det er valgt sånn. Men det er faktisk noe i det. Det er ikke alltid sin nytte er verdt sin kost, uansett hvor nyttig det er. Det betyr at jobben vår noen ganger faktisk består i å si nei. For alle disse interessentene, de blir lett revet med, og de har en del ting som de ikke kan leve uten. Og da må vi noen ganger beskytte dette helhetlige resultatet også fra sine egne, ved å si nei. En annen ting er at det vil skje endringer i et prosjekt. Så enkelt er det. Ofte er det lange prosjekter, og verden endrer seg, lovene endrer seg, det er mye som kan endre seg. Vi mennesker endrer oss underveis også. Hvis vi tilrettelegger for feedback underveis, har kunden tett på, har interessentene tett på, og sier hva synes du om dette ble det sånn, så kan vi fange misforståelsene. Vi bruker en del smidige metodikker, eller teknikker vil jeg vel heller kalle det, som mini-demoer, retrospektiver, litt sånne ting, for å se, er vi på rett spor, unngår vi overraskelser når kunden faktisk skal begynne å bruke dette her. Og på den måten så skaper vi oss en del tillit, og vi klarer forhåpentligvis å ikke gå på de aller største, dyreste smellene. Fordi det at vi som funksjonelle sitter tett på, vi sitter gjerne i detaljene i et utviklerteam med en helhetsforståelse, som gjør at vi kan se hvor det er behov for litt ekstra kjærlighet underveis, som vi kaller det. Spesielt i store offentlige prosjekter så er det faktisk slik at en del avklaringer som kan dukke opp underveis i konstruksjon, egentlig skal tas med linjeorganisasjonen, og der har faggruppa møte hver tirsdag klokka 10. Så hvis jeg sitter en tirsdag klokka 12 og kommer med en problemstilling, så bør det ha vært oppe på det møtet når utvikler kommer og spør meg om noe, i stedet for at de må vente en uke på å få den avklaringen. Og det klarer vi med å ligge litt i forkant og ha en dialog underveis for å se hva er det egentlig vi har mandat til i prosjektet, og hva må vi kanskje gå ut og spørre om. Og hva er ikke mulig, fordi retningslinjene som arkitektur har å forholde seg til, sier faktisk at da kan vi ikke gjøre det på den måten funksjonelt. I en prosjekthverdag så kan verden fint se sånn ut. Det går an å hoppe over, men det tar litt lengre tid. Det forstyrrer rytmen vår og er litt tyngre. I hvert fall ser det litt tyngre ut for meg, så jeg kjenner at jeg blir litt sliten. Og det finnes mange roller som påberoper seg et ansvar for å rydde hindringer i et prosjekt. De hindringene jeg snakker om er av funksjonell art. For eksempel disse avklaringene og løsningene som må på forrige ukes fagmøte, som for andre ofte kan bli de største tidstyvene. Man skal ikke tilbringe hver eneste dag i prosjektet i møter. Når skal du lage noe da? Det er det vi som skal gjøre. Finn ut av hvordan ting skal være. Og på den måten så kan dagen til en utvikler for eksempel se slik ut når han skal starte på den. Der vil vi komme mye lenger og mye raskere hvis det er det som er målet vårt. Avslutningsvis så har jeg lyst til å vise dere et bilde på et hvilken som helst prosjekt for å gi dere et litt mer sånn visuelt minne av det jeg prøver å si. For nå skal jeg vise dere et bilde av det samme prosjektet dersom dere har en funksjonell idé. For vi kan være vanskelig å selge inn. Arbeidet vårt det kan ikke måles på noen graf, men jeg skal love dere at du ser effekten av oss på andre sine grafer. Og dersom det investeres i en funksjonell, så får du en tolk og en brobygger som bærer staurene deres, den fanger opp det som faller mellom to stoler, og gjør de tingene alle andre bare tenker skjer av seg selv. Og dere vil se at hun er verdt det. Takk for meg. Takk. Yes, vær så god.
Jeg liker, jeg liker uttrykket funksjonell, men det bør alle i et prosjekt være. Så en utfordring er hvordan, hvilke verktøy, hvilke konsepter og verktøy tar du med deg inn i prosjekter hos kunder for å sørge for at de som også har forutsetninger, for jeg er enig med deg, ikke alle kan bli en funksjonell, men svært mange kan bli det. Jeg opplevde, jeg har 50 års prosjekterfaring, dessverre. Jeg kan fortelle om flere eksempler hvor mennesker som har vært innesluttet, gjemt bort i en krok, plutselig har vokst og blitt det du kaller funksjonelle. Men det tar for lang tid i dag. Så vi trenger noen nye konsepter, noen nye verktøy. Hvilke ideer har du om det? Det var et veldig stort spørsmål. Jeg er nok ikke enig med deg at det tar for lang tid, for jeg er faktisk enig med deg i at vi har det i dag. Det jeg ønsker å oppnå er at dette etableres som en respektert rolle som har en funksjon, som ikke er en eller annen som egentlig skulle gjort noe annet og springer rundt og er kjempestresset og gjør disse tingene. Hvis man setter deg igjen til å faktisk gjøre det, så vil de andre kunne få jobbe med sitt spesialfelt, jeg håper å si, i fred. Og så kan de konsentrere seg om det de er best på, så kan de tenke at noen andre sørger for at dette her passer inn i helheten. Og det er mange måter å gjøre det på. Jeg var så vidt inne på det at det er litt forskjellig hvordan vi gjør det. Når jeg jobbet, det avhenger både av prosjektet, og det avhenger litt av kundens modenhet, hvis du er leverandør. Hva kom en kommentar? Jeg er fornøyd med svaret. Har mange mer ting å fortelle? Men ord og ord. Ja. Det tar for lang tid hvis du har for eksempel et offshore-prosjekt med 250 ansatte som befinner seg delvis rundt det Kaspiske hav, delvis på Fornebu. Da tar det for lang tid, og det koster for mye å fly. Mitt poeng går litt tilbake til det jeg sa. Jeg savner, for vi kan ikke basere alt på menneskelig samvær og menneskelig kontakt. Det har vi ikke tid til, og det vil ikke være formålstjenlig i fremtidens prosjekter. Men tanken om det funksjonelle som et konsept er veldig bra, men den trenger en ny form for samspill med de andre aktørene i et prosjekt. Og det er det jeg ser som den store utfordringen. For det betyr at dette må undervises i noe nytt, nye konsept må oppdages, det må undervises i det i universiteter, det må forankres i bedriftens organisasjon, som du sier, helt riktig. Vi må se på hvordan vi kan integrere og finslipe metodikker, ikke sant? I stedet for å drive av, jeg har vært i bedrifter, uten å nevne navn, hvor de har 25 meter med metodikk-rammeverk. Du nevnte Statens vegvesen her. 400 håndbøker med hvordan man skal bygge vei og gater. Hvis du lærte deg litt designteori og litt dynamisk arkitektur, så kunne du faktisk håndtere veidesign på samme måte som et hvilket som et produkt. Det er regelstyrt. Det er så klare regler som bare det. Det er bare at ingen har tenkt tanken på at det går an å betrakte det som produktdesign. Men jeg kommer gjerne og holder et av de kursene på de universitetene dine, for de høres kjempespennende ut. Ja, og så må vi integrere metodikk, og det betyr at vi konsulenter må begynne å snakke sammen og begynne å tenke kunnskapsøkonomi. For det er levende modeller på webben som blir fremtidens produkter, tror jeg. Jeg er faktisk helt overbevist, men det kommer til å ta tid. Men før, ja, det tror jeg. Før vi endrer våre forretningsholdninger, så vil det ikke skje noe. Jeg er nok ikke så visionær. Jeg ser for meg at vi er et godt verktøy som kan brukes litt mens vi venter også. Er det flere som har spørsmål? Det er egentlig bare en ny kommentar til det som ble snakket om her. Jeg tror, så vidt jeg forstår på deg, så ønsker du at den funksjonelle skal bli en på en måte etablert rolle med klare arbeidsoppgaver. Og sånn jeg forstår deg, så er jo liksom styrken til den funksjonelle er nettopp at de gjør alt det som faller utenfor alle de etablerte arbeidsområdene og alle oppgavene som folk ikke gidder å ta tak i eventuelt, fordi de ikke står i kontrakten deres, eller fordi de ikke ser behovet, fordi det ikke angår dem. Og i sånn måte så tror jeg, sånn jeg fikk inntrykk av deg, at det er mer nesten personlighetstype basert, altså at det er visse folk som passer bedre til å, som ikke trenger så klare rammer da, men som er flinke til å se behov og skjønne hva som trengs å ta tak i rundt omkring.
Det er overraskende mange av de. De vil bare slippes inn I prosjektene. Flere spørsmål? Nei. Nei, men hjertelig takk Nina for et veldig interessant foredrag.